skjermen der skikkelig sånn pirrende, gøyal overskrift jeg laget I dag. Det jeg veldig glad for. Jeg gleder meg veldig til at vi skal snakke sammen om konfirmantteologi I våre sammenhenger. Og det var en god anledning til å ikke bare bla opp plan for trosopplæring, som jeg ble oppfordret til å gjøre, for å si noe om hva slags konfirmantteologi som å finne der. Men den fikk meg også til å gå I hylla mi og se hvilke andre konfirmasjonsplaner jeg hadde. Og det jeg hadde, det var den som var gjeldende frem til vi fikk plan for trosopplæring I 2010, etter kirkemøtevedtaket av plan for trosopplæring I 2009. Og den plan for konfirmasjonstiden som jeg hadde på pensum da jeg gikk på kateketseminaret her for lenge siden. Det har vært enda en konfirmantplan I Den norske kirke før det, men det var en grei ting å kikke tilbake bare på disse. Så før jeg går inn og sier noe om hva slags konfirmasjonsteologi vi kan ane at ligger I Gud gir vi deler, så tror jeg det kan være hensiktsmessig å si bitte lite grann om den litt lengre linja som vi tenker på dette innenfor. Vi fikk konfirmasjonen igjen I Norge I 1736, og det var pietismen. Og det var et behov for, eller et fokus på, den enkeltes personlige gudsrelasjon I den konfirmasjonen. Det var et behov for å gi ungdommene kunnskap om den kristne tro, som et grunnlag for at de kunne gi sin personlige tilslutning til den troen som de var døpt til. En konfirmasjon med vekt på konfirmantens både forsakelse og bekreftelse, og med en liturgi som jo hadde spørsmålene forsaker du djevelen, tror du på den treenige Gud, og lover du å leve I denne din dåpsmakt. De tre tingene svarte konfirmantene fra da og langt opp I nyere tid. Ja, da de ble konfirmert. Men så kom 1900-tallet, og da har vi disse planene som jeg vifta med nå, uttrykk for hvordan konfirmasjonstiden nå for tiden har en mye sterkere vektlegging av fellesskapet som konfirmanten døpt inn I, og som konfirmanten en del av. Og Guds bekreftelse, og menighetens bekreftelse på det. Det den veldig lange linja. Veldig raskt fortalt, med mer enn 7 milstøvler. Allerede I 1912 så ble disse tre jane til en frivillig liturgi ved konfirmasjonen. Men mange valgte, enten menigheter valgte det som hovedform, eller konfirmanter valgte det, for man kunne også I samme konfirmantkull ha noen konfirmanter som valgte å bli konfirmert etter gammel ordning, hvor man da sa ja 3 ganger, og man kunne ha konfirmanter som ble konfirmert etter ny ordning, som var forbønn med håndspåleggelse. Så I mange år så var det konfirmasjonsgudstjenester I Norge, der noen konfirmanter svarte ja, og noen konfirmanter knelte og ble bedt for. Alle knelte og ble bedt for, men man kunne liksom velge om man ville ha den personlige bekreftelsen eller ikke. Og til og med jeg husker fra jeg ble konfirmert I Nordberg menighet I 1980, tror jeg det var, at en konfirmant valgte å stå I kirka og svare 3 ganger ja på de spørsmålene. Så langt tilbake det likevel ikke de gamle dagene som dette snakk om. Men nå for tiden, når jeg går inn I plan for trosopplæring, for å lete etter hva slags teologi kan vi lese der, om hvordan Den norske kirke nå tenker om konfirmasjon, da det dette fellesskapsfokuset som det som gjelder. Vi har også med oss en luthersk katekismetradisjon, som har et ganske klart og avgrenset tydelig innhold, som det går an å si, dette konfirmasjonstidens innhold,
Og så det viktig allikevel å forstå den lutherske katekismetradisjonen ikke som en tradisjon som primært liksom har en sånn kognitiv, kunnskapsmessig målsetting, men at den kunnskapen nødvendig for min personlige relasjon til Gud. Så også i vår lutherske katekismetradisjon, som jo for mange har liksom, hvis man skal karikere den, sier det liksom tuggingen, liksom spørsmål-svar og alt det der, så var jo hele hensikten til Luther med både den sånne lille katekismen og hjelpe husfaren til å praktisere tro i familie. Ok, da skal vi se litt mer på hva slags spørsmålet nemlig eller utfordringen til meg at jeg tar utgangspunkt i målet som satt på konfirmasjonstiden. Og det både ganske lett og må være litt mer enn det. Vi har altså ikke lenger en egen plan for konfirmasjonstiden. Den her som vi hadde som kom i 78 jo en ganske tjukk og ganske detaljert plan for innholdet i konfirmasjonstiden. Så fikk vi i 98 en ganske tynn, men fortsatt med en god del sånn grunnlagstenkning. Og fordi den var tynn og avløste denne, som håndbok som var ganske tjukk. Det var litt skummelt å slippe alt dette. Og ikke bare det, men dette hadde også dette. Som en håndbok til hjelp for å gjøre dette i praksis. Så kommer vi til det punktet i trosopplæringsreformen at vi skal lage en ny plan for trosopplæring for aldersgruppen fra 0 til 18 år. Og et av de første spørsmålene var jo da, vi må kanskje ha en egen plan for konfirmasjonstiden. Og må vi det, eller ikke konfirmasjon trosopplæring? Jo, det det. Det jo en vesentlig del av trosopplæring av 0 til 18 år. Da må konfirmasjonstida omtales inni her. Og så tenkte vi, ja, vi har ikke et eget kapittel om dåpen, dåpsfasen, dåpsoppfølgingen. Vi har ikke et eget kapittel om myndighetsmarkering. Kan ikke bare konfirmasjonstiden nøye seg med å være beskrevet sånn som resten av det 18-årige løpet i kapittel 4, hvor vi jo har liksom 0 til 5 år, 6 til 12 år, 13 til 18 år. Konfirmasjonstida et kjempeviktig og svært og omfattende tiltak i aldersgruppa 13 til 18 år. Egentlig burde det holde. Men dere skjønner jo at overgangen fra dette til å gjøre det ganske radikal. Derfor så står det i aldersgruppa 13-18 år at konfirmasjonstida har mange timer, skal gi en helhetlig innføring, og så har allikevel konfirmasjonstida fått seg et eget kapittel. Her. Så hvis vi skal lete godt etter hva som målet for konfirmasjonstida i plan for trosopplæring, så vil vi finne et avsnitt helt først i kapittel 5 i plan for trosopplæring som sier det. Før vi ser hva det står der, så betyr det jeg nettopp nå har sagt. Og teologien for konfirmasjonstida i den norske kirke ligger her i hele den planen. Du kan ikke lese kapittel 5, og så har du oversikt over teologien når det gjelder konfirmasjonen i den norske kirke. Du har nødt til å forholde deg til hele plan for trosopplæring, fordi særlig kapittel 1 og 2 jo gjør rede for det som både den teologiske og den pedagogiske plattformen for trosopplæringa, inkludert konfirmasjon i den norske kirke. Og da ser dere at når jeg da begynner å bla litt tidligere i denne planen, så altså selve titlen Gud gir, vi deler, et vesentlig både teologisk og pedagogisk signal for hvordan vi tenker om også konfirmasjon. Bygger på dåpen, derfor står det tidlig i kapittel 2, gjennom dåpen gjør Gud oss til sine barn og til en del av sin kirke. Står det mye annet. Og så står det på slutten av det avsnittet, i kirken kan vi dele tro og fellesskap, fordi Gud hver dag den som deler først. Sånn? Fellesskapsfokuset, som jeg sa i stad. Så hvis vi så skal si hva målsetting for konfirmasjonstida i norske kirke, så det målsettinga som står som målsettinga for hele planen for trosopplæring. Bidra, altså også det inngår i det store prosjektet med en systematisk og sammenhengende trosopplæring som vekker og styrker kristen tro,
Vekker og styrker står her. Vekker og styrker står her. Så det var ikke noe nytt vi fant på med trosopplæringsreformen, så der tok vi noe som har vært målsetting for konfirmasjonstida i mange tiår i Norsk kirke, og putta det inn i målsettingen for hele løpet 0-13 år. Vekker og styrker kristen tro. Gir kjennskap, som er mer enn kunnskap, til den treenige Gud. Bidrar til kristen livstolkning og livsmestring, og utfordrer til engasjement og deltakelse i kirke og samfunnsliv. Det er altså en målsetting som bygger på dåpen, vekker og styrker, har kristen tro i fokus, kjennskap, som da er en relasjon i tillegg til et kunnskapsinnhold om og til den treenige Gud, bidrar til kristen livstolkning og livsmestring, handler både om identitet og om å bli utrustet til å leve livet. Det har hele veien, helt fra 1736, tror jeg, også vært et viktig perspektiv til konfirmasjonen. I konfirmasjonssalmene, sant? Du som veien er og livet, det er litt sånn her i denne viktige milepælen i livet ditt, og lykke til, og Gud er med deg på resten av veien. Så livstolkning og livsmestring er et vesentlig konfirmasjonsperspektiv. Og så, ikke bare noe veldig sånn personlig, privat og internt, men noe som handler om å være og leve i både kirke og samfunnslivet for øvrig. Så hvis vi skal si hva er liksom det store prosjektet konfirmasjonen i Den norske kirke, så er det også i konfirmasjonen som det er for resten av dåpsopplæring og trosopplæring. Og da med den overskriften der, sant? Gud gir, vi deler. Og hva er det vi deler? Og hva er det vi får? Tro og undring, kristne tradisjoner og verdier, opplevelser og fellesskap, og på kjærlighet. For mange er dette veldig kjent. Jeg skal ikke forelese det nå, for det har jeg gjort før. Jeg bare gjentar at dette er jo det som er plattformen også på konfirmasjonsarbeidet vårt i kirken. Og apropos katekismetradisjon og innhold, så vil de som er kjent folk i disse planene, også kjenne igjen denne modellen her. Hva er innholdet i konfirmasjonstida? Det er det innholdet som er beskrevet i kapittel 3, og som er ganske stort og mangfoldig. Det står om det i kapittel 5 i konfirmasjonstida, er at i konfirmasjonstida så skal du få en helhetlig oversikt over og et møte med troens innholds, praksis og fellesskapsdimensjoner i dialog med konfirmantens livsspørsmål. Sant? Det er jo sagt med en henvisning til nettopp den beskrivelsen der av vår trosopplæringens innhold legges til rette. Men for å også ta med seg kontinuitet fra der vi kommer fra, så vil man se, hvis man leter godt, ikke så veldig godt heller, det står ikke så mye her allikevel, at en setning om hva som er konfirmasjonstidas skallinnhold, har også blitt med herfra og inn i dette kapitlet her. Så da vi skrev plan for trosopplæring, da hadde vi ikke tatt mål av oss til å beskrive konfirmasjonstida på en veldig ny måte. Vi hadde tvert imot tatt mål av oss til å beskrive konfirmasjonstida som kontinuitet. Sånn at ikke denne nye trosopplæringsreformen liksom kom og skulle snu alt vi gjør på huet. Konfirmasjonen i Den norske kirke har vært utviklet over århundrer, står veldig sterkt i befolkningen og er en kjempeviktig bærebjelke når menighetene styrker og bygger ut trosopplæringen. Det er kanskje det viktigste signalet jeg tenker i hvert fall, at det går an å lese ut av det lille som står i kapittel 5 om konfirmasjonstida. Kontinuitet og videreutvikling, styrking og utbygging. Og så er det altså helt identisk målformulering for konfirmasjonstida i begge de to foregående planene, som også da har flyttet inn i kapittel 5 i denne planen her. Målet på konfirmasjonstiden er å vekke og styrke troens liv som gis i dåpen, slik at de unge kan leve sitt liv i forsakelse og tro, tilbedelse og tjeneste, som Jesu Kristi disipler i en menighet og samfunn. Det som igjen skjedde da vi da skulle skrive helheten 0-18, var at vi tenkte, da vi fikk denne planen her, så ble ordet
disippelpedagogikk brukt som litt sånn, hva preger planen for konfirmasjonstid i Norsk kirke? Jo, det det der med disippelpedagogikken som i høringsrunden ble kalt for Thomas-pedagogikken, litt sånn tvilerpedagogikk. Og som nettopp i høringen ga tilbakemelding på at ikke det veldig å stigmatisere ungdommer, altså vi forventer at alle tvilere, og i løpet av konfirmasjonstiden så skal de få komme med bekjennelsene sine. Mens å kalle det disippelpedagogikk jo å tenke mer åpent om alle de ulike ståstedene og utgangspunktene som konfirmantene måtte ha når de kommer. Disippelpedagogikk. Selv om det helt sikkert også litt sånn Thomaser blant disiplene. Og som jeg sa, konfirmasjonstid skal gi en helhetlig oversikt og et møte med dette designet. Ja. Da begynner jeg å nærme meg der jeg tenkte jeg skulle lande for denne korte lille innledningen, ved å si at hovedelementet, sånn som jeg da tenker det i konfirmasjonsteologien i dag, og det står også, det helt ordrett sitat klippet ut av kapittel 5 her, Guds bekreftelse av den enkelte konfirmant i troen og livet. Og ved å delta i konfirmasjonstiden kan den unge erfare, reflektere rundt og bli styrket i troen og sin tilhørighet i kirken. I den avsluttende konfirmasjonsgudstjenesten blir det bedt for konfirmanten, og kirken bekrefter at den unge døpt til liv i Kristus. Så jeg hadde veldig lite nytt å si i dag. Og det noe vilje. Men jeg veldig interessert i samtalen vi skal ha i dag, fordi jeg tenker at konfirmasjonen viktig som tradisjon i den norske kirke. Konfirmasjonen en veldig viktig funksjon i familiers og ungdommers liv. Men hvis man teologisk virkelig skal sette seg ned og se hva egentlig denne konfirmasjonen for noe, det noe vi kan være foruten? Ja, det. Men jeg tror jo viktigheten av konfirmasjonen i et dåpsopplæringsperspektiv, og i et livslangt læringsperspektiv, og i et perspektiv i vår folkekirkelige sammenheng, så konfirmasjonen kjempeviktig. Og jeg tror ikke kirka kan være den foruten. Fordi å være folkekirke å være mange folk som hører til i kirka, og de mange folkene som hører til i kirka må ha et bevisst forhold til og en identitet, en bevissthet omkring at det det der jeg hører til. Og trosopplæringen og konfirmasjonen i særdeleshet har den funksjonen, både for de som konfirmanter, men også for familiene. Sant? Så jeg tenker at konfirmasjonen kjempeviktig i forhold til å opprettholde ikke bare en sånn der tradisjonstilhørighet i den norske kirke, men gir kirka og kirkas medlemmer en god mulighet til jevnlig å være i kontakt og nettopp i dialog omkring disse spørsmålene her. Derfor så tenker jeg at konfirmasjonstida har et viktig potensial i å tenke litt større omkring hvem vi i kontakt med når vi jobber med konfirmanter. Konfirmantene vi mye i kontakt med og har helt åpenbart og selvfølgelig et fokus på, men de har familier rundt seg. De har søsken, de har foreldre, de har faddere, og det gir dem en mulighet også til å ikke bare tenke på konfirmantens som individ igjen, sant? Sin personlige reise i konfirmasjonstida, men å la det bli en familiereise.